Atomic Skintech er årets store nyhet fra Atomic. Dette her, det er Atomics store løsning på hvordan man skal kunne gå på ski uten å smøre skia. Disse skiene, de blir levert med to forskjellige feller som hver fungerer på forskjellig føre. Du har en som er heldekkende i hele skiens bredde, og en som er delt i to mellom en midtrand. De festes med magneter under skiene. Måten man gjør det på, det er at man bruker denne nøkkelen. Stikker den ned i hullet bakerst på fellen, og drar den opp. Når du skal sette ned en ny fell, så er det egentlig bare å trykke fellen ned i sporet. Dette her passer på millimeteren, så her er det ingen fare for å gjøre noe feil. Vi testet denne skia under VM i Holmenkollen i fjor, med fantastisk gode resultater. Det var relativt god glid, men det aller aller beste var at du spikerfestet i betongspor rundt hele løypa. Fordelen med Skintechen i forhold til andre smørefrie ski er at her har du en veldig, veldig kort smøresone, men i og med at det er en fell som ligger under, så vil du allikevel ha fantastisk godt feste. I tillegg så har du en helt ny kjerne som de har puttet akkurat under festeområdet, som gjør at du får en mye jevnere fordeling av trykket i hele festesonen. Om du skal prøve noe helt nytt i år, og vil droppe å smøre skiene, så skal du ha deg et par Atomic Skintech.